Takk for gaven du var med og ga til Ore og Isan. Du ser, vi har et motto. Evangeliet til jødene og profetordet til menighetene. Vi er så heldige i det norske ordet Israel at vi er tverrkirkelig. Og på grunn av det at vi er tverrkirkelig, så reiser jeg i Norge inn i alle båtlag. Fra den norske kirka til Pinse og hold på å si independent, uavhengige. Og det er veldig, veldig, veldig flott. Vi har jo forskjellige prosjekter i Israel som vi støtter. Vi har et som heter Levlemann Israel, som betyr med hjerte for Israel. Og der hjelper vi fattige studenter, vi hjelper fattige familier. Det er mange av de som kommer spesielt fra Russland, Etiopia og så videre. Og gjennom det arbeidet der så får vi se faktisk talt hver uke at flere jøder tar imot Jesus. Og det er flott. Så det arbeidet bærer veldig frukt. Vi har et bibeltrykk i Jerusalem som trykker bibler, bibellitteratur på arabisk, hebraisk, russisk og engelsk og deler ut, og mange leser seg til frelse. Så har vi en spennende bibelskole i Netanya. Den kommer de til å flytte til Jerusalem. Den har ca. 170 elever. 40% av de som går der, det er arabere som har tatt imot Jesus, og 60% er jøder som har tatt imot Jesus. Og der ser vi i Kristus, der er skillene borte, og jøder og araber, de smelter sammen ved troen på Jesus. Nå er jeg i mer luthersk sammenheng i Norge, sånn som i den norske kirke, så jeg er veldig glad for at jeg kan si vi i det norske ordet Israel, vi støtter også arabere. Og i Betlehem har vi en arabisk menighet som gjør en veldig flott innsats. Den menigheten heter The First Baptist Church. Det er en arabisk baptistmenighet, og den driver utrolig bra. I morgen, formiddag, søndag, da har de ca. 170 barn på søndagsskolen. Midt i Betlehem. Og den menigheten, de har vært med og plantet 5 eller 6 nye menigheter rundt, ut forbi Betlehem og oppe rundt Jerusalem. Sønnen til pastoren i Betlehem, sønnen hans, Nankori, han er pastor i The Calvary Church i Jerusalem, Golgata-menigheten som den heter. Og så har vi en messiansk menighet i Haifa, Beit Eliyahu-menigheten. Det betyr Elias hus sin menighet. Det er den største menigheten i Israel. I dag, som det er sabbat, nå er sabbaten i ferd med å gå ut i Israel. Og når det er sabbat i Israel, så må de ha 2 gudstjenester på søndag formiddag for å samle alle. Så det er litt om det arbeidet vi står i Israel. Og gaven som du var med og gav til arbeidet, det går til disse prosjektene. Så hjertelig, hjertelig takk for det du har vært med og gitt. Det er jo herlig at det regner også litt her på øyene. Og det er dere vel veldig godt vant til. Vi var pastorfolk et sted i Norge, og lokalet lå rett i nærheten av en stor stadion, fotballstadion. Og søndag ettermiddag var det alltid problem med å få parkering. Og en sånn søndag så måtte jeg sette unni og barna, og så kom jeg løpende, og så ble det kraftig skyllregn. Og jeg ble kraftig våt, som vi sier. Jeg hadde en lys dress, og den var helt mørke blå da, av vannet. Og så sier jeg til han som sto ved døra, nå blir jeg bløt, sa. Det gjør ingenting, sa han. Du blir så tørr når du kommer på talerstolen. Hva skal du si om sånne venner? Hæ? Trenger ikke noen fiender da, altså. Jeg gikk i hyllene og letet etter noe som Unni hadde sagt jeg skulle kjøpe. Og jeg gikk og letet der. Det var Rema 1000, som en av butikkene heter der i Grimstad. Og så mens jeg går der, så kommer der en, han som var pastor i pinsemenigheten, så sa han, det var godt jeg traff deg. Kona sa noe jeg skulle handle, men jeg glemte. Men jeg så deg, så kom jeg på det med en gang. Tørrfisk, sa han. Det er godt gjort. Skal si, en får høre litt av hvert.
når en er pastor. Det skal jeg love deg. Men sånn er det. Ja, vi skal løfte fram en side av Guds ord som gjelder denne tiden vi lever i. Og vi skal se på det. Og han, Jeffrey, han har ikke gitt meg de letteste temaene å preke om, men vi får løfte det fram så godt vi kan. Vi slår opp vår Bibel i Efeserbrevet, det 6. kapittel. Efeserbrevet, det 6. kapittel, kapittel 6. Og så leser vi der ifra vers 11. Eller vi kan ta med vers 10. For øvrig, bli sterk i Herren og i hans veldige kraft. Ta på deg Guds fulle rustning, så dere kan holde stand mot djevelens listige angrep. For vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot maktene, mot myndighetene, mot verdensherskerne i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Og så lyder det, ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan gjøre motstand på den onde dag, og bli stående etter å ha overvunnet alt. Så går vi til 1. Mosebok, kapittel 11, hvor teksten er hentet ifra. 1. Mosebok, kapittel 11, og der ifra vers 1. Hele jorden hadde et språk og samme ord. Det skjedde da de dro fram mot øst, at de fant en slette i landet Sina. Og de bosatte seg der. De sa til hverandre, kom, la oss gjøre teglstein, brenne dem godt. De brukte tegl til stein og jordbek i stedet for mørtel. Så sa de, kom, la oss bygge oss en by, et tårn som når opp til himmelen. La oss gjøre oss et navn, ellers blir vi spredt over hele jorden. Da steg Herren ned for å se byen og tårnet som menneskenes barn bygde. Og Herren sa, se de et folk, og de har alle samme språk. Dette er det første de foretar seg. Nå vil ingenting være mulig for dem, hva de så får i sinne å gjøre. Kom, la oss stige ned og forvirre deres språk, så de ikke forstår hverandres tale. Så spredte Herren dem ut over hele jorden, og de holdt opp med å bygge på byen. Derfor ble byen kalt Babel, for der forvirret Herren all jordens tungemål, og derfra spredte Herren dem ut over hele jorden. Så ber jeg, Herre, om din nåde, din visdom, at du må få lov til å tale til hjertene i kveld, gjøre ordet levende, åpenbare din storhet. Vi kjenner Herren, og vi ser tiden, og ser strømningen i tiden, så forstår vi hva den profetiske klokke varsler. Ber om din nåde og din hjelp over ordets forkynnelse i kveld. Amen. Fortellingen om Babels tårn, det viser hvordan nasjonene og menneskene, de vendte seg mot Gud og hans planer. Nasjonene på den tiden hadde levd i fredelig eksistens med hverandre. De snakket samme språk. De var blitt velstående og sterke. Og i stedet for å takke Gud for den godhet han hadde vist, så ble de grepen av stolthet og opprør mot Gud. Ved Babels tårn, der samlet nasjonene seg i stolthet, i hovmod og opprør for å framheve vi klarer oss uten Gud. Det var det som skjedde. Hva skjedde med folket der i den tiden? De tok skjebnen i sine egne hender, og så skjøv de Gud på en måte bort. Han som hadde velsignet dem i generasjoner, nå skulle de klare seg selv. Så Babel, det ordet Babel, det betyr sammenblanding eller forvirring. Vi kjenner til at det ble reist et tårn der, Babel. Og dette tårnet kan si mye om det. Men senere i det området så kommer byen Babylon. Og Babel og Babylon, det er synonymer som står veldig tett. Og i dag, i det området hvor Babels tårn ble reist,
Det er der du også finner hovedstaden i Irak, Bagdad. Og vi ser det vi nå skal løfte fram, denne babylonske åndsmakt, den har med verdier som de på den tiden kastet ifra seg, og de bestemte seg for at de skulle klare seg selv. Men både Babel og Babylon, de står for opprør. Menneskets opprør og et moralsk forfall og ugudelighet. Og Bibelen fordømmer dette opprøret i første Mosebok, hvor tårnet i Babel ble reist. Og Babel og Babylon symboliserer menneskets forsøk på å ta Guds plass. Gud og verdiene skal bort, og vi mennesker, vi skal klare tingene selv. Det var i dette området, Edens hage lå, hvor det første syndefallet skjedde, og hvor Adam og Eva ble drevet ut av paradis. Det var, etter det historikerne sier, i det samme området. Det var i dette området, det første brodermordet ble skjedde, hvor Kain drepte sin bror Abel. I dette fallet som skjedde i Edens hage, det var jo et opprør mot Gud og det hellige, og ifra fallet i Edens hage, så går det som en rød tråd gjennom hele Bibelen, til du kommer til Johannes' åpenbaring, det 17. kapittel, og der omtales Babylon som mor til skjøgene og stygghetene på jorden. Så det er en linje. Og derfor er det slik at når det gjelder den babylonske åndsmakt, så møter vi i åpenbaringsboken skjøgen. Og skjøgen er et bilde på den religiøse makt. Hva er det som gjør kirkesamfunn til en skjøge? Det er at det er blandet så mye religiøs og verdslig makt, og verden har fått et sånt fotfeste inn i dette systemet, at renheten er borte, og det er ikke lenger en ren brud, men det er en skjøge. Og så står det der i Åpenbaringsboken 17 om denne skjøgen. Hun sitter der oppe på dyret. Og dyret i Åpenbaringsboken står for to ting. Det står for et bilde på antikrist, og det står også som et bilde på det antikristlige system. Babels tårn er sterk forførende åndsmakt, som vi skal være klar over. Vi kommer til å se, og vi ser veldig tydelig dette nå i den siste tid, som vi skal komme litt mer inn på. Bibelen er jo en historisk bok, men Bibelen er også en profetisk bok, og Bibelen er en åndelig bok. Og Bibelen begynner med: i begynnelsen skapte Gud. Og det er derfor vi sier skapelsesberetningen er lineær. Det har vært en begynnelse, og da kommer en avslutning. Han er alfa. Hva betyr han alfa? Han er begynnelsen til alt som har begynt. Men han er også omega. Han er den som skal avslutte alt. Det har vært en begynnelse, og vi i dag er på vei mot en avslutning. Derfor heter det, han er alfa, begynnelsen til alt som har begynt, og han er omega, den som skal avslutte alt. Ja, der står, når det gjelder denne jord, så skal han rulle den sammen som en kåpe, og så skal han blåse den bort til ingenting. Gud skapt ut av ingenting, og han skal blåse alt bort til ingenting. Det har vært en begynnelse, og vi i dag er på vei mot en avslutning, og tegnene forteller. I morgen, hvis du er interessert, skal jeg ha med i bok da. Jeg glemte å ta det med nå. For si som han sa, det er tre ting jeg har problemer med, sa han. Det ene er navn, det andre er ansikter, og det tredje, det husker jeg ikke, sa han. Av og til så skjer det. Så vi glemte både meg og Unni, vi glemte å ta med de bøkene og disse plansjene som du kan se på. Disse plansjene er veldig interessante, for det at de viser en gjennomgang
ifra begynnelsen. Det har vært en begynnelse. Ifra Gud begynte alt i Edens hage, og han skapte ut av ingenting. Så deler vi denne tidslinjen her inn i 7 tidsperioder. Og vi i dag er kommet til avslutningen av den 6. tidshusholdning, hvor vi skal se litt mer på i morgen når det gjelder de begivenhetene. Så opplever vi at denne tiden, og det er jo derfor vi snakker om de siste dager og endens tid. Og der vil jeg spørre, når tid begynte de siste dager? De siste dager begynte når Jesus kom. Det var begynnelsen. Og vi i dag er kommet til avslutningen av de siste dager. Og det ser vi tegnene tydelig på. Og når menigheten blir borte, da går vi inn i endens tid med det antikristlige system og alt det som ligger foran. Alt dette er interessante bibeltimer, men jeg bare nevner det. Så det profetiske sluttspillet, og når du lytter til det du gjør i disse møtene, så skal den siden av forkynnelsen du lytter til i kveld og i går og i ettermiddag og i morgen, det skal skape tillit til Guds ord. Guds ord står fast. Og denne forkynnelsen skal skape kjærlighet i Israel. Og det skal skape en forventning. Jesus skal komme igjen. Så Israel, profetiene og verdenshistorien, alt dette henger veldig nøye sammen. Når det gjelder det som gjelder Babylon, så skal du være klar over, det er noe vi kaller for profetisk perfektum. Hva er et profetisk perfektum? Det er handlinger som starter i fortiden, men som fortsetter og skal avsluttes først mot avslutningen av alt sammen. Og et av disse bildene som gjelder det jeg nå nevner, det er Babylon og den babylonske åndsmakt. Det finnes over 300 henvisninger i Bibelen til det som har med Babylon å gjøre. Og Babylon var jo en mektig by. Den var velstående, innflytelsesrik. Det var datidens maktsenter. Og selve symbolet på at vi klarer oss uten Gud, får alt det som har med Gud bort, mennesket ble satt i sentrum. Og når de bygde dette tårnet, sier du slik at dette tårnet, der står det nådde opp til himmelen. Men det er litt symbolsk tale. For de kunne ikke bygge tårn som nådde helt opp til himmelen. Men i mils omkrets så ravet dette mektige tårnet, og de kunne se, her ser dere hva vi mennesker kan få til. Men det menneskene satte i gang var ikke velbehagelig for Gud. Og hva skjedde? Så sendte han forvirringen når det gjelder språket. Tenk hvor enkelt det hadde vært om alle hadde snakket norsk. Jeg tror ikke vi kommer til å snakke færøysk i himmelen. Det er alt for vanskelig. Jeg hadde en god venn nede i Israel, Moshe Ben Smul. Han satt der og spilte trekkspillet på Beiten og VGA. Så sa han, Gordon, du må lære deg hebraisk. Ja, det er ikke enkelt, sa jeg. Jeg kan jo lite grann. Ja, men hvorfor bør jeg lære det? Det er det vi skal snakke i himmelen, sa. Ja, men hvordan vet du det, Moses? Det tar en evighet å lære det, sa. Så det var grunnen. Ja, ja. Men når det gjelder den tiden vi opplever i dag, så er det en utrolig forvirring. Det er en Babels forvirring. Og den Babels forvirring, den begynner dere å merke også her, på Færøyene. Det er en forvirring på det etiske og moralske området. Det er en forvirring når det gjelder kjønn. Det er stor forvirring i dag, mange steder, når det gjelder teologien. Og når det gjelder Israels folket, så var Babylon den rake motsetning av alt det som Jerusalem ikke var. Babylon var innviet av guder, mens Jerusalem var innviet til den ene sanne Gud. Babylon var sentrum for
all hedensk tilbedelse du kan tenke deg, mens Jerusalem var sentrum for den eneste og sanne Gud. Babylon utmerket seg på grunn av synd og umoral. Det var det som særpreget Babylon, synd og umoral, mens Jerusalem, det var tilholdsstedet for de som kom sammen til tempelet for å tilbe Herren der på Guds hellige fjell. Der sto paktens ark, der var Salomos tempel som raget mektig over byen. Og du vet, Jerusalem, det var Guds foretrukne adresse på jord. Og derfor står det i 2. Krønikabok, kapittel 6, vers 6, «Jeg utvalgte Jerusalem, og det er Gud som sier det, til bolig for mitt navn.» Det er lett å leve på et selvbedrag. Det gjorde Israel. Israel levde på et utrolig selvbedrag. Og vet du hva jødene på den tiden sa? Jo, sa de, Gud er vår Gud. Gud er på vår side. Det er ingen nasjoner som kan komme og ta oss, for Gud, han er med oss. Og så skjedde det at Babylon, med det korrupte, ondskapsfulle regimet, de kom, den babylonske hæren, og angriper Israel og tar masse jøder med seg og fordriver de og tar liv av også mange. Det som skjedde med jødene som levde på det selvbedraget, de glemte det som sto i 5. Mosebok, kapittel 28. Og hva står det i 5. Mosebok 28? Der står de første 14 versene om alle velsignelsene som dette folket skulle få hvis de gikk på hans veier og søkte han. Men så bruker Moses over 50 vers på å beskrive alle forbannelsene som skulle ramme jødene hvis de vendte Gud ryggen og gikk sine egne veier. Det var det de opplevde når de ble ført til Babylon. Og vi ser når jødene kom til Babylon, hvor lenge skulle de være der? Og det er jo underlig når du studerer Jeremia. For Jeremia, han sitter oppe i Jerusalem. Men i Babel var det noen profeter som var med jødene. Og vet du hva de profetene sa? Bare slapp av. Vi skal bare være her i Babylon 2-3 år. Så må Jeremia som sitter i Jerusalem si, de må ikke høre på de profetene. Det er løgn det de taler. De kommer til å være 70 år i Babel. Og så kjenner du til, når vi feirer et nytt år, første nyttårsdag, hva skjer da? Da leser vi frimodig ifra Jeremia, det 29. kapittel. Og hva leser vi? Han har ikke tanker til ulykke, men for å gi oss fremtid og håp. Det ble talt av Jeremias til Israels folk som sitter i Babel, og så sier Jeremias, dere må kjøpe der, ta der hus og jobbe, velsign byen, der skal være der i 70 år, og når de 70 årene er til ende, da skal Gud føre dere hjem igjen. Men hvorfor fikk jødene denne straffen at de havna 70 år i Babel? De vendte Gud ryggen. Og jødene er et mektig tegn på at det er om å gjøre å holde seg til hva Bibelen sier. I 1. Mosebok så blir jo Babylon presentert som roten til alt som er ondt. Og vi sier jo det, syndefallet, det skjedde i Edens hage. Men syndens opprør, det skjedde i Babylon. Det var et opprør da de ville bygge tårnet og vende seg fra Gud. Så den første verdensherskeren, det var Nimrod. Du leser om han i 1. Mosebok, det 10. kapittel og vers 8. Og Nimrod var den som satt i gang med å utfordre Guds eksistens og Guds suverenitet. Når det gjelder Babylon, så er det mye vi kunne ha nevnt om denne byen. Men når det gjelder denne byen, så er det slik når du leser den greske litteraturen,
så betrakter de Babylon som noe veldig flott. Men de bibelske kildene som vi må forholde oss til, de fremsetter Babylon som et symbol på synd, overmot, frafall, ondskap. Og derfor legger Gud denne mektige byen i ruiner. Så dommen over Babylon, den skal skje igjen i kapittel 17-18 i Johannes' åpenbaring. Vi har ikke tid til å dvele for mye ved det, men den åndsmakt som preget Babel og Babylon i 1. Mosebok 11, den samme åndsmakt vil dominere tiden og enda sterkere etter menigheten løftet hjem. Da vil vi til fulle se denne sataniske og demoniske makt til fulle over denne vår jord. Og jeg har jo skjønt at siden vi var her i fjor, på samme tid i fjor, så er det flere av dere som har sagt vi merker stor forandring her på Færøyene når det gjelder styre og ledelse, hvor mange ting er i ferd med å løses opp. Og det er det den babylonske ånd gjør. Den kaster vrak på verdier. Og så ser vi hvordan ting i dag løses opp. Jeg skal ta deg med. Og det er jo litt interessant når du ser disse Sem, Kam og Jafet. De danner grunnlaget for jordens befolkning etter det som har med Babel og Babels tårn å gjøre. Sem, det er den semittiske rasen. Alle de tre monoteiske religionene, jødedom, kristendom og islam, de kommer fra semittene. Og alle disse tre gjør krav på at Gud er deres Gud. Men, det vil jeg understreke, muslimenes Gud har ingenting med jødenes og vi kristnes Gud å gjøre. Nå skulle du ha sagt amen, skulle du ha sagt. For det jeg sier nå, det er sant. Det andre, Jafet, er den hvite rase. Det er to ting når det gjelder Jafet. Gud skulle gjøre det hvitt for Jafet. Og historien viser at det er Jafet som har hatt det hvitt og romslig. Men så møter du Kam. Sem, Kam og Jafet. Kam, det er den fargede rasen. Og denne verdensordning som Gud innførte etter vannflommen, de har rammet Kam og Kams rase veldig hardt. Kam skal være Sems trell, står det. Og derfor vil jeg si til deg, den hvite rase har mye å be Kams rase for når det gjelder unnskyldning, hvordan vi har behandlet de opp igjennom tiden. Det er noe vi kaller profetisk perfektum. Hva er det? Det er uttrykk av handlinger som startet i fortiden, men fortsetter å ha virkning i nåtiden. Så den ånd som ble forløst ved Babels tårn, den dominerer i dag, også på Færøyene, utover hele verden, og den dominerer og blir veldig mer tydelig ettersom vi nærmer oss avslutningen. Jeg skal gi deg 6 belegg som Babels tårn viser og avslører. Babels tårn er for det første et sted med forførelse og bedrag. Fordi at Babylon tilbøy et alternativ av tilbedelse i stedet for å tilbe den ene og sanne Gud. Det var stedet hvor religiøs forførelse av alle slag ble ført inn i verden. Og denne forførelsen ble drevet av mektige mørkeskrefter og har som en surdeig trengt inn i mange religiøse trosretninger som vi både ser og som mange anerkjenner i dag. Vi ser, når det gjelder sann og levende kristendom, hvor Jesus er i sentrum, det har ingen nærhet blant hinduistene, buddhistene, islam og så videre. Dette er mørkes krefter. Det samme med yoga, meditasjon og så videre, har sin rot i det okkulte og i mørket. Og da skjønner vi med den bakgrunnen at Babylon utgjør en kraftig og mektig demonisk festningsverk med et stort bedrag som forfører mange mennesker i dag, dessverre. Det andre, Babels tårn er stedet med sterk demonisk makt. Og disse forførende krefter
ser vi i dag har en veldig innflytelse i Midtøsten. Tenk på Midtøsten med de arabiske landene. For 1500 år siden var alle disse landene rundt Middelhavet, det var kristne nasjoner. Har du tenkt på det? Det var kristne nasjoner. Og så ser vi hvordan islam har kommet, og den har forført og fortrengt. Og flere steder så ser vi hvordan de kristne har det vanskelig. Og derfor vil jeg understreke for deg, når du leser om Pergamon, menigheten i Pergamon, vi skal se litt på Laodikea og Philadelphia i morgen, men Pergamon, det ble sagt om den der Satan har sin trone, og hvor lå Pergamon? Midt i dagens Tyrkia. Og vi ser hvordan islam dominerer den arabiske og muslimske verden, og det skarer i mørket. I Tyrkia har vi president Erdogan, og vi har jo landet mange ganger, vi har vært i Tyrkia også på ferie. Men Erdogan, han ønsker å løfte Tyrkia og gjøre det til det gamle, mektige, rike, som var det ottomanske riket, og han ønsker selv å bli den mektige sultanen. Det var noe Erdogan gjorde for halvandet to år siden. Hva var det han gjorde? Han tok den mektige katedralen Hagia Sofia, og så gjorde han den til en moské. Og hva sa han? Når jeg nå gjør dette, så viser jeg for hele verden at det er islam som går fram, og kristendommen går tilbake. Vet du hva jeg sa? Pass deg, Erdogan. Hovmod står for fall. Hva skjedde? Kort tid etterpå så gikk den tyrkiske lire, fikk store problemer. Innad i dag i Tyrkia har de enorme problemer, og inflasjonen er høy. Og de sliter økonomisk, så sliter dette landet i dag utrolig. Og så skjer det da, om ikke det var nok for Erdogan. Hva skjer i februar i år? Da kommer et mektig jordskjelv. Og det jordskjelvet som rammer Tyrkia, det var mektig jordskjelv. Det jordskjelvet er i avstand fra Oslo og ned til Stockholm, 55 mil i rett strekning ble det jordskjelvet som rammet Tyrkia, og mange mil bredt. Og hva skjedde? Tusen av mennesker led, og tusen av mennesker omkom og ligger begravd den dag i dag i ruiner. Og det var tragisk å se hva som skjedde. Men da skjønner vi at Gud lar seg ikke spotte, men vi ser i dag mye demonisk støv som virveles opp i dag i dagens Midtøsten, og der står en stor konflikt foran, som vi prekte litt om i fjor når jeg var her, det som har med Gog og Magog-krigen, og senere det store Hamas-Gedonslaget som ligger foran. Og da er det viktig å være klar over, dette taler Bibelen om. Det tredje jeg vil løfte fram for deg, som står her, det er Babels tårn, et sted for opprør mot Bibelens Gud. Babel og all den ondskapen gjennom tidene har vært med å detronisere, altså ødelegge Bibelen, kaste et røktepp av bedrag, hvem Gud er, og framstilt at Gud, han kan være i mange religioner, så slapp av, de kristnes Gud og jødenes Gud, han er ikke den rette. Den løgnen har fått et veldig fotfeste. Skal du høre? I Finland er det en dame som heter Päivi Räsänen. Hun er en kristen. Hun er lege. Hun har sittet og ble valgt igjen, inn igjen i fjor sommer. Og sittet i flere perioder i regjeringssituasjon og i folke eller i Stortinget der i Finland. For 4 år siden
så var det i juni for 4 år siden. Da raste det når det gjaldt Pride, også i Finland. Og så skriver Päivi, Bibelen sier at til mann og kvinne skapte Gud dem og velsignet dem. Det var det hun skrev. Og hun som hadde vært justisminister, så var det noen som ble sint av politifolk. Og så anmeldte de henne. Og så hadde surret i det rettssystemet i Finland i 4 år. Og så var saken oppe i vår, og så ble hun frikjent på alle anklagepunktene. Men, skal du høre, aktor han ville ikke gi seg. Så nå blir det en ny rettssak i neste måned. Og hva går den rettssaken på? Ikke først og fremst Päivi, men den nye rettssaken kalles nå for bibelrettssaken i Finland, hvor de skal sette søkelys og evaluere om Bibelen er akseptabel for det moderne Finland. Ser du den babylonske åndsmakt? Ser du forvirringen? Og tenk på det, februar så gikk Church of England inn for å velsigne samkjønnede par. Det var et kompromiss. Og senere kommer de til å gå inn for vielse. Og vi ser i hele juni, så er jo Pride måned, og dere får det også her på øyene. Og alt dette er demoniske åndskrefter som ligger bak. Og det bør vi være klar over, at vi har med en veldig åndsmakt ifra avgrunnen som vil være med og ødelegge. Og disse demoniske åndskreftene har gjennom alle tider vært forførende, løgnaktige, for å framstille Jesus på en falsk måte. Men enn i dag er det Jesus som er veien, han er sannheten, og han er livet. Så denne babylonske åndsmakt, den undergraver Guds ord, den undergraver troen på Guds ord, men Gud står bak sitt ord, og ordet, det er urokkelig. Det fjerde, Babel er stedet som utnytter menneskets fallende natur. Og det ble sagt, og Gud sa i forbindelse med Babels tårn, se de et folk, de har alle samme språk, dette er de første de foretar seg. Nå vil ingenting være mulig for dem, hva de så får i sinne å gjøre. Hør, vi ser i dag presse på bedehusene, presse på menighetene, som vil stå tydelig på Bibelens grunn, ikke vil gå på kompromiss, ikke vil bøye av, men stå rakrygget. Det presset blir tydeligere og tydeligere. Og i Norge så truer de med at vi kutter ut det statlige og kommunale tilskuddet til de som ikke vil åpne opp for enkjønnede og sette de inn både som pastorer og i lederposisjoner. Det er situasjonen de er kommet i Norge. Det femte, Babels tårn, et sted hvor ondskapens usømmelighet kan oppnå alle sine fordeler gjennom globalisering. Hva er globalisering? I Norge så er det sånn at de fleste stortingsmennene, de går med en rund sak. Det er i tøy med mange forskjellige farger. Først trodde jeg at det var regnbuen eller Pride-flagget, fargene. Men senere så skjønte jeg jo at dette hadde med globalisering å gjøre. Og der står i Apostlenes gjerninger 17, vers 26 og 27, at Gud lot et folk av alle forskjellige folk og nasjoner og stammer bo og ga de faste grenser. Dette gjorde Gud for at de skulle søke ham og finne ham. Så Gud er for nasjonalisme og imot globalisering. I mai i 2020, altså for 3 år siden, da inviterte paven i Rom verdens statsledere til en konferanse. Og temaet var Midtøsten, Israel og verdenssituasjonen.
Og globalismen var på agendaen, hvor det var en verdensregjering, en verdensøkonomi, en verdensreligion og en verdenskirke verdenslederne skulle snakke om. Og så kom korona, og så ble det avbrutt alt sammen. Globalismen representerer selvråderhet, selvsuverenitet, og hvor menneskene vil gjerne skyve Gud til side. Og da er det viktig å være klar over at den tiden vi er inne i dag, ser vi hvordan mange av disse åndskreftene reiser seg. Og når det gjelder noe av det vi var inne på i går, så går det i samme gata når det gjelder antikrist og disse kreftene, som syndens menneske, fortapelsens sønn, han som utgir seg for å være Gud, og så videre. Så antikrist, han ønsker å stige fram på globalismens plattform til en forent verden. Og globaliseringen vil være den trappa han beveger seg for, og Babylon er røttene, og selve mørkets fyrste djevelen vil være hans inspirasjon og makt. Men, hør det sjette, Babel er stedet for dem. Det er stedet for dem. Og du vet, det gamle Babels tårn, det ble stående som et symbol. Og den gamle Babylon, denne byen, den ble dømt og revet ned av himmelens Gud. Men dette systemet og denne ånd som ble plantet, den har rådet. Men en dag skal Gud ta et virkelig oppgjør. Og Åpenbaringsboken 18, vers 19-20 beskriver hvordan Babylon skal falle. Og når Babylon da faller der i Åpenbaringsboken 18, så skal de aldri mer reises igjen. Gud skal holde et oppgjør med disse demoniske krefter som har preget denne verden ifra det første Babels tårn som er reist og fram til den tid. Så vi er inne i en tid, venner, hvor vi trenger å forstå at den tiden som vi er inne i, den vil vi se mer og mer. Den går på hvordan vi knebler den kristne friheten. Men Herren ber oss at vi er våken og står rakrygget. Paulus måtte skrive til sin unge venn Timoteus. Ånden sier med klare ord at i de kommende tider skal noen falle fra troen og holde seg til forførende ånder og demoners lærdommer. Og Paulus skrev videre i det andre brevet til Timoteus, kapittel 3, vers 1. Dette skal du vite, at i de siste dager skal det komme vanskelige tider. Og så sier han der i det samme kapittelet, vers 5. Menneskene vil da ha skinn av Guds frykt, men de vil fornekte dens kraft. Så vi er inne i en tid, venner, hvor vi trenger å forstå at den lovløse villfarelse, den vil bestå i usunn lære, som ikke frigjør, men bare er med å binde. Vi vil se hvordan ting vil stramme seg til, men vet du hva jeg er glad for? Den lovlydige Kristus skal gjøre ende på den lovløse antikrist. Bare med et åndepust skal Herren sette alt på plass. Og jeg sier halleluja. Amen. Grunnleggeren av Frelsesarmeen, han sa noe veldig forstandig. Vi skal hoppe over mye av dette for tidens skyld. Og grunnleggeren av Frelsesarmeen, han var jo en mann som brant for sjelers frelse. Men William Booth, og det passer jo bra når vi har Frelsesarmeen til stede her. For over 100 år siden så sier William Booth, før Jesus kommer igjen, så vil vi oppleve vi vil få mye politikk, men uten Gud. Vi vil få religion uten levende kristendom. Vi vil få tilgivelse uten bekjennelse. Vi vil få frelse uten omvendelse. Vi vil få himmel uten helvete. Og så skrev William Booth, bare en himmelsk vekkelse
kan redde oss ifra dette. Amen. Så går vi tilbake nå til det vi begynte å lese ifra Efeserbrevet. Og der kom det en oppfordring i det 6. kapittel og vers 10. Framfor alt, bli sterk i Herren og i hans veldige kraft. Ta på dere Guds fulle rustning. Skal du stå i denne tiden, så kan du ikke stå i egen kraft. Men hva var det Herren sa til disiplene? Men dere skal få kraft, sa han, for at dere skal være mine vitner i Jerusalem, videre ut forbi Jerusalem, Judea, i Samaria, og like til jordens ende. Og denne kraften er det den hellige ånd gir til sin menighet. Og det er denne kraften han gir til den som søker han og følger hans bud og hans veier. Derfor står det så veldig fint i Johannes 15 og vers 26, når talsmannen kommer, den hellige ånd, hva er det han skal? Han skal overbevise verden om synd, om rettferdighet, om den kommende dom. Når talsmannen kommer. Og denne talsmannen, det er den beste vekkelsespredikant du kan få. Den er ikke avhengig av stengte dører. Den går inn bak stengte dører og kan tale til mennesker i de sene aftenstunder og uroe dem. Og det blir rop, hva skal vi gjøre for å bli frelst? Jeg tror på den hellige ånd. Og jeg ser igjen og igjen mennesker. Og jeg glemmer ikke, vi hadde en mor, en gudfryktig flott mor. Hun var enke. Mannen var død for en del år siden. Hun hadde flere barn, og ingen av de var med på himmelveien. Men denne mor, hun ba, hun var så inderlig i sine bønner. Og så sier hun, Herre, sa hun, kan ikke du la meg se før jeg dør at barna mine kommer inn på himmelveien? Og hun hadde så nød. Og disse barna begynte å vokse til. Svigerdøtre begynte å komme inn i bildet. Barnebarn begynte å komme. Og ingen fulgte mor på bedehuset. Men mor ba. Og hun var så fremodig i sine bønner. Og hun sukket. Og hun løftet fram. Og en dag hun sitter, så er hun så fortvilet. Så skriver hun et brev til en flott sjelesørger i Norge. Han er død nå. Og han har skrevet mange sanger. Trygve Bjerkreim heter han. Og så skriver hun dette brevet. Og så skriver hun på slutten, når hun hadde ute sitt hjerte, men jeg folder mine hender, og jeg ber. Bjerkreim, han leste brevet noen ganger, men så faller øynene på den siste linja. Og plutselig så kommer sangen, og så setter han seg og skriver, der er makt i de foldede hender. I seg selv er de svake og små. Men mot allmaktens Gud, du den vender, himmelens bønnesvar en gang du får. Og så lyder det i koret, det er svar underveis. Engler kommer med bud, om det drøyer, det framdog skal nå. For det lovet jo løftenes trofaste Gud, kall på meg, og du hjelpen skal få. Så skjer det at i den bygda, denne gamle bønnedama bodde, så kommer der et par evangelister og har møter. Og så ble det atmosfære der på bedehuset. Så begynte folk å søke sammen. Og så ble det slik at folk, i stedet for å gå hjem, så stoppet de igjen, og så satt de i bønn og sukket. Og resultatet ble at det begynte å spre seg. Det skjer noe på bedehuset. Og det som skjedde var det
at det brøt ut en vekkende tid. Og vet du hva? Hun gamle mor som hadde bedt i mange år, Gud plukket inn den ene etter den andre. Og den ene etter den andre kom og overga seg til Gud. Og hver eneste kveld, når den ene etter den andre barna, svigerbarna kom, så løftet gamle mor hendene, takk at du har hørt. Takk at du har svart. Og hør i kveld. Bibelen sier, har du sådd med gråt, så skal du få høste med fryderop. Jeg tror vi er inne i en tid hvor vi kommer til å se store rystelser på mange måter, men kanskje det må til for å vekke mennesker. Og da er det om å gjøre, når vi ser mye av den forvirringen som er ute og går, så kan vi løfte blikket, og så vet vi, Herren har kontrollen. Vi er ikke på nederlagets side. Han har full kontroll. Og så vil han at vi som er hans barn skal søke han i inderlighet og ikke legge oss under alt dette som verdens ånd vil prøve å prege, men vi står rakrygget, Guds ord sier, og vi vil følge deg, koste hva det koste vil. Jeg har vært i Ukraina. Jeg har vært i en del av disse østeuropeiske landene før det riktig ble åpent. Jeg har møtt pastorer nede i Kina og sett hva de har gått igjennom av lidelser. Og jeg vet, jeg tror vi kan stå foran mange tøffe utfordringer, og det kan koste, men vi ønsker å stå rakrygget på Guds ord. Til slutt vil jeg si, Jesus står i kveld med en åpen famn. Han sier, kom. Alt er ferdig. Du er velkommen, og han står og venter på deg. Som pastor gjennom mange år, så har jeg viet mange ektepar. Og vet du hva? Når jeg viet ektepar, og jeg spør mannen, og han sier ja, to ganger. Han får et par spørsmål, vet du. Så kan ikke jeg si, så erklærer dere for rett ektefolk å være. Jeg må spørre bruden også. Og hør, på Golgata svarte Jesus ja. Og han venter at du skal si ja. Da er det kontakt. Gud velsigne deg. Døra er åpen. Søk Jesus. Herre, vi takker deg. Takker deg for hva du minner oss om, Herre. Og du ser tema vi har hatt i kveld, som kan være et utfordrende tema. Men du minner oss om, Herre, at du har ikke gitt oss en ånd av motløshet. Du har ikke gitt oss en ånd av oppgitthet. Men vi står i en tid, Herre, hvor vi kjenner nød når det gjelder oss og Færøyene. Vi ber derfor om at du vil blåse over disse øyene med en vekkende ånd, Herre, hvor du drar på syndere. For ditt mål er at alle mennesker skal bli frelst. Og hjelp oss, Herre, at dine ønsker og dine mål, at det blir våre ønsker og våre mål. Herre, jeg vil be i kveld, se til de som er samlet her på misjonshuset, som ber for sine, som enda ikke er frelst, som kjenner nød, Herre, at de enda ikke kommer med på himmelveien. Styrk mor og far i bønnekampen. La de få lov til å oppleve og se at det blir et væromslag, og du skal dra på mennesker inn i din favn. Herre, vi takker deg, for du lever, og du er den som har gitt rike løfter, og vi skal leve sammen med deg, og så vil du gi seier over Færøyene, Herre, hvor bønnebarna kommer, frafallene skal komme tilbake, hjemmesittere skal tennes i brann, og du vekker oss, Herre, det ber vi om i Jesu navn. Amen.